Tippeliga-tipset ruller videre. Vi har kommet til topp 6, og her er laget vi tror ender på 6. plass i år. Vi vil bli bedre. Vi skal forsøke å vinne alt vi stiller opp i. Skal du være best i noe, så må du ha skikkelig passion. Ja, det sånn, sølvlaget fra 2007 jo intakt, og likevel så flytter du Stabæk ned 4 plasser. Ja, med sterk tvil naturligvis, og det et lag som utmerket godt kan blande seg inn i topp 3. De hadde en fantastisk sesong i fjor, og de spilte god fotball, de tok sølv og ja, hadde noen utrolige prestasjoner, men jeg tror allikevel det blir vanskelig å kopiere det. De hadde flyten hele veien, de unngikk skader, og jeg tror de mer sårbare, og jeg tror de får vanskelig for å kopiere fjorårssesongen. Stabæk jo kjent for å sette seg håret til mål. 2020 viste at Bærumslaget har mer enn fagre visjoner å fare med. Stabæk flyr til seriesølv i 2007, lagets beste prestasjon i tippeligaen noensinne. Og mye av æren for det tilfaller lagets dødelige skarpskytterduo, som ender opp med å dele 34 skåringer seg imellom. Men det starter turbulent på Nadderud. Nadskog, rett i Bjørndal, roper på hands, spiller straffe. Daniel Nadskog finner ikke nettmaskene, sesongåpner i stedet med å ta for seg alt. Låt meg blei. Det ikke så farlig. Det gjør seg ikke døde noen, liksom. Vegard Paul Gunnarsson sikrer årets første seier. Titelforsvarer Rosenborg for Unngjelle. Vegard Paul Gunnarsson! Han skårer! Stabæk leder 2-1! Men Stabæk har grunn til å klø seg i hodet med sin 9. plass etter 5 serierunder. Mot Fredrikstad viser ballgeniet Alansinho hvorfor han en av tippeligaens største profiler. Prøver seg med utsiden av foten! Alansinho! Og her snur også Stabæks sesong. Jan Jønsson dirigerer troppene, og de neste 8 kampene tar Bærumslaget 7-3 poengere. Det gir tabelltopp før sommerferien. Det man vel litt for kjent ut av å ha en bra ferie nå når det blir serieleder og allting. Men man får ikke ha det for godt heller, utan fokus må også være på høsten. Men Nanskogs advarsel hjelper lite når sesongen igjen blåses i gang. Et poeng på 3 kamper gir liten grunn til å dåne på Nadderud. Stabæk på gyngende grunn, og så mot tabelljumbo start blir det poengtopp. Stopp! Og så han der! Ole Bastenås! Kanskje det troen på høyere matter som snur trenden, for etter en dyster start på høsten vinner Stabæk 3 av sine neste 4 kamper. Hjemme mot Røde Lillestrøm blir det fotballfest. Og så legger han inn til Gunnarsson, som sklir inn! Stabæk vinner dette! Men mot formsvake Lyn går Jan Jønssons menn igjen på trynet. Er dette det dårligste Stabæk-laget i første omgang du har sett under din ledelse? Ja, det er det. Guldet er nå i Bergen nå. Så du kan sende en gratulasjonshilsen til Bergen? Ja, grattis Bergen. Og dermed motiverer Stabæk seg til kampen om sølv og Europacup. Det gjør også Viking. Peter Ije. Skyter! Siddisene vinner 2-1 og har 2 matchballer i sølvrese. Men når Stavanger stolthet ydmykes av Brann i Bergen, har igjen Stabæk sølle i lomme før siste serierunde. Strømskotse i Drammen blir kattens lek med musen. Stabæk vinner 5-0 og tar sin historiske sølvmedalje. Men ambisjonene stopper ikke her. I 2009 står en ny arena til 550 millioner kroner klar på Fornebu. Nye og hårete mål i anmarsj i Bærum. Her drømmer vi om å ta seriegull. Her drømmer vi om å spille Champions League. Her drømmer vi om å vinne Royal League. Her drømmer vi om å ha 11 lokale gutter som alle sammen på landslaget. Dette en bra början til noe virkelig stort. Så at, men vet, det kan hende litt kul greier inne i denne arenan. Jeg hadde spørsmålet om det blir Royal League-gull for den nye arenan. Vi ser et Stabæk-lag i 2008 som så å si identisk med
fjoråret, selv om det har vært snakk om Alansinho bort og så videre. Vi gjør det, og det var jo Firerbanden i fjor som herja og som gikk hjem i alle fotballhjerter, både selvfølgelig de som holder med Stabæk, men også alle de som på utsida kunne ikke la seg noe annet enn imponere over de fire. Vi ser her, de har ikke mistet noen spilletydning. Dette er spillere som sleit benken i fjor, og hvis vi ser på hva de har fått inn, så har de fått et sterkt en utfordrer til Jon Knudsen, Iven Austbø. Og de har ellers fått inn spillere som er mer talentfulle enn at vi går inn og forsterker en elver. Og det betyr vel da at det du sier her, det er keeperplassen kanskje i forsvaret, men ellers så gir dette laget seg selv. Dette laget gir seg selv, og vi ser jo at de har alternativer i stoppeposisjon, men fremme der, de topp 6 er de samme. Jon Inge Høyland spilte ikke så mange kampene i fjor. Det var selvfølgelig en bra signering, en offensiv høyrebekk, og kanskje kan gi Stabæk en ny angrepsdimensjon, eller noe som tilfører angrepsspillet dem med at han kommer rundt fra sin høyrebekk. Daniel Nanskog var 3 mål fra å dele toppskåretittelen med Torstein Helstad forrige sesong. Svensken stoppet til slutt på 19 fulltreffere, som han gjorde året før. Vegard Pahl Gunnarsson fant også veien til nettmaskene. 15 ble det til slutt på islendingen.